Vídeo. Ávegis til Oyndarfjørður úr Elduvík. Røyla flott. Kalsøkjen er ivre. Vi har sagt ofte. Det er ikke støyen av her, han tar man gang for å bo i. Yes. Så suttet vi ut hettlen her, og Oyndarfjørður. Yay, Maria, du klarer det. Som bygger appen ned etter fra Oyndarfjørður. Takk med å dra på. Anybody do the things you do before?